God morgen, alle sammen. Vi er straks klare til å starte dagen, holdt jeg på å si. Dagen har startet, det er ikke det. Vi er snart klare til å dra ut. Vi skal bare innom formen og hente handlelista, og så skal vi ut til byen, sentrum. Ut til Moss, som det heter. Bare for å sjekke ut Mossedagene, det starter i dag. Så det er veldig koselig. Vi var der i fjor også, så da tenkte vi at vi skulle sjekke ut i dag også. I dag? Ja, i år heter det. Ja vel. Så dere får bli med på moro. Hva har du tatt å spise til igjen? Club sandwich. Den var veldig... Den så veldig god ut. Jeg spiste den før. Den var veldig god. Og så kom det så kjapt da, gitt. Mm. Jeg har tatt pomfri med aioli. En liten pomfri, for det er flere å spise opp. Nesten brukt nå. Åja, så bra. Det passer jo veldig bra. Ok, greit da. Fuck it. Vi åpner opp i. Ok, ikke begynne å gråte på jobb. Tror du det er en som liker ugler der? Nei! Det er sånn som du kan steke egg. Eller pannekaker. Eller pannekaker også. Ok, da vet jeg hva jeg skal ha til middag da. Egg eller pannekaker? Egg. Ok, egg. Alt! Stekt egg på pannekaker. Egg med pannekaker, hæ? Nei, takk. Ok, dere var det fant det minste kort, eller? Ja, ja. Ja, nå. Nei. Åh. Åh, tusen. Vær så god. Nei, nå skal jeg filme et tilbud, jeg. Spill 50%. Ja, takk. Da trenger ikke dere den. Det har vi fått av meg. Det har vi, ja. Så, kos på dere. Ja, takk. Nå står det 16 til jeg, så da er bare å kjøre. Det er da vi kjører. Kake. Kake, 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 kake. Guro ble spurt om legg på meny. Yay! Altså, for guds skyld. Jeg har ikke blitt spurt om legg i butikken siden jeg var... Ja, fra jeg var 18 til 31 da. Så det var på tide at jeg ble spurt. Men hun ble litt flau, tror jeg. For hun lagde sånn rar lyd når hun så alderen min. Så hun ble jo sånn, Og så tingen er å se på meg resten av tiden. Altså tingen er at jeg synes ikke det gjør noe å bli spurt. Altså nå kjøper jo jeg aldri noe så jeg kan bli spurt om det. Men altså, som noen som har jobbet i butikk og jobber i butikk da, vi får veldig, altså det er fryktelig strengt, og man skal spørre alle man tror er under 25. Ja. Og at noen tror at du er under 25, er jo ikke største krise i verden. For det er det som jeg tror folk, for at liksom sånn, ja, når vi jobbet i butikk da, hvis man, spesielt gutter, hvis du spurte gutter om legg, så ble de veldig sånn, nå tror jeg du ligger i feil fil, Gro. Ligger jeg feil? Altså, du får jo ikke lov til å svinge oppover, så det spør jo ikke noe av det. Nei, men det står jo også at jeg ikke får lov til å svinge nedover. This is very weird. Nei, jeg tror det skiltet er for de som kommer her, Guru, så får de ikke litt å krysse over. Men det er sånn, ja, det bare så at det så ut som det stod rett fra. Okay. Ja, anyway. Gutter har de å bli veldig, veldig fornærmet når du spør dem om legg. Og så er de liksom 18 og 2 uker, ikke sant? Men tingen er at vi spør ikke folk... Når man jobber i butikk, så spør man ikke folk man tror er under 18. Man spør folk som man tror er under 25. Så vi sier ikke at du liksom er sånn der drittunge som ikke får lov til å kjøpe øl. Det er bare at vi må spørre folk vi tror er under 25 år, ikke 18. Men altså, jeg har aldri... Synes det har vært ille når jeg har blitt spurt etter legg, det er liksom...
Altså, og jeg tror jeg ikke hadde syntes det hadde vært ille hadde jeg spurt en på 31 heller. Altså, altså, jeg har spurt noen som var 39, ja, altså. Altså, det kommer jo veldig an på at reaksjonen dømmes. Hvis døm synes det er kjempeille, ja, så blir det jo ikke noe hyggelig. Men det å liksom... Nei, jeg, hun som jeg spurte som var 39, hun ble veldig glad. Ja. Men tingen er, men når jeg tenkte på det etterpå, så skjønte jeg, altså jeg visste jo at hun var gammel nok. Men du kommer inn i en sånn her, når du sitter i kassa, så kommer du inn i en sånn mindset, og så bare du ender opp at du spør hvem som helst om legget. Nå trenger jeg litt hjelp av deg, for jeg sitter på samme gave, så du må lukke den opp, da. Nei, lukke den opp. Ja, den skal være sånn. Og så stile denne, da. Ja. Gud, så tøft. Det er egentlig akkurat sånn jeg trenger. Så bra. Fordi at jeg må ha hacking list. Det er det smarteste jeg har sett. Bare sjekk, sjekk. For det er jo sånn som du sitter og skriver om igjen og om igjen og om igjen. Indre stemmen, det er hvor... Åh, den har jeg hørt om! Ja, Kine sa det at den måtte du lese. Ja, den har jeg hørt om. Fordelene ved å være veggbryd. Mest idiotiske titelen du nå... Altså, ja, det er jo så dårlig oversatt at det er jo ikke morsomt engang, men... Og så... Åh, ja. Den nå måtte du vist lese seg, Kine. Ja, det hadde vært jo så Kine. Så fint, da! Åh, nei, så morsomt! Men i allaste land! Er det... Du kan putte ut fryseren, og så kan du ha flaskehapen ditt, sant? Ja, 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 da er jo den. Det er jo supert å ha på stranda. Nei, men så flott! Tusen, tusen takk! Men den der packing-listen der, er det fra noen av dere som dere kjenner, eller? Nei, det er fra TG. Ja, men, ja, det var, men altså, det er jo så lurt. Ja. For det er jo det man... Og du skal jo ut og reise snart. Ta med, ja, og så skriver du. Ja. Og så, nei, søren har glemt det, og så skriver jeg. Og så skriver jeg litt til, og så bytter jeg, og så bytter jeg. Ja, dette her er jo knallt. Men du får legge den i bilen. Hvordan brød? Sånn ja. Rundtet. Vi har nå fått forretten. Hei og hopp. Mm. Wow. Ja, det er bare det at han er vant til. Ja, for han har... Han har jo en datter. Nei, datter også. Den? Vi fikk bok av Kine i dag i sånn sommergave, som sommerquiz for hele familien, som hun sa at vi kan ta med oss på roadtrippen vår. Så det her er sånn perfekt sånn, kan jeg drive og spørre Guro spørsmål mens vi kjører, eller vi kan ta oss og spørre hverandre om kvelden, for eksempel. Så det her er jo perfekt, så tusen takk, Kine. Da sier vi godnatt, folkens. Tusen takk for i dag. Det har vært litt av en dag. Guro sier også natta. Guro, si natta. Og så ses vi selvfølgelig i morgen, som alltid. Vi må få redigert den her, og så skal vi smårydde litt sånn nå i kveld, og så skal vi rydde resten i morgen, for jeg får besøk av Mari på lørdagskvelden, noe som jeg gleder meg veldig til. Men uansett, en siste ting før vi sier natta helt, er at det blir livesending på søndag, men vi vet ikke helt klokkeslettet enda, så vi kommer tilbake til det, men det blir i hvert fall på søndagen, det blir det. Da sier vi natta, tusen takk for at dere så på i dag, og så snakkes vi. Mwah!